synes at det beste med å være rover er å kunne reise rundt og delta på nasjonale arrangement og møte andre speidere fra resten av landet. Du møter nye folk, du har det kjekt sammen og finner meg på masse, masse kjekt, egentlig. Ja. Det beste med å være rover for meg tror jeg er at jeg har muligheten til å velge mer selv. Jeg kan være med på å ha speidere som kan utvikle seg til å bli veldig flink. Og du kan være med på å utvikle deg selv til en god leder. Og så i tillegg får du vært med på ekstremt mye sosialt og artig sammen med andre rovere.